Jeg står foran en stor bygning i Oslo. Det stille et øyeblikk. Jeg puster dypt. Dette min første dag på jobb. Hjertet mitt slår fort. Hva om jeg gjør en feil? Jeg nervøs, men også spent. Jeg ser på døren foran meg. Om et øyeblikk går jeg inn. Livet mitt kan endre seg i dag. Jeg åpner døren til kontoret. Rommet stort og lyst. Mennesker sitter ved bordene sine. Jeg ser rundt og føler meg litt tapt. Hei. Hei, svarer jeg, og stemmen min rister litt. Velkommen til kontoret. Tusen takk. Jeg finner plassen min ved bordet. Hva gjør jeg først? Tenker jeg. Jeg viser deg hvor printeren er. Jeg går bort til printeren. Papiret sitter fast. Å nei. Haha, det skjer alltid. Beklager. Ingen problem. Jeg prøver igjen og får papiret løs. Puh. Klokken 12. Jeg går til kantinen. Jeg kjøper en smørbrød og kaffe. Jeg ser et bord med 3 kollegaer. Vil du sitte her? Ja, takk. Vi snakker om været og Oslo. Jeg føler meg litt mer komfortabel nå. Jeg går tilbake til pulten min. Jeg prøver å forstå e-postene. Noen e-poster vanskelige. Anna, kan du hjelpe meg? Selvfølgelig. Jeg lærer litt mer hver time. Jeg pakker tingene mine. Dagen min over. Jeg føler meg glad og stolt. Dette starten på noe nytt. Jeg gleder meg til i morgen. Hva vil skje neste dag? Tenker jeg. La oss lære noen viktige ord og uttrykk. Jobb. Jobb. Kontor. Kontor.
Første dag. Første dag. Nervøs. Nervøs. Spent. Spent. Kollega. Kollega. Hjelp. Hjelp. Lære. Lære. Pause. Pause. Ny start. Ny start. Svar på dette spørsmålet i kommentarfeltet. Hvor er Erik på sin første dag? Hvordan føler Erik seg i starten? Hvem hjelper Erik på jobben? Ikke glem å like, kommentere og abonnere.